Forskning og utviklingsarbeid er definert som en kreativ virksomhet som utføres systematisk for å oppnå økt kunnskap. Kjennetegnet med forskning er at kunnskapen bygges stein på stein. Forskningsprosessen starter gjerne med en idé eller en inspirasjon til å finne ut av noe vi lurer på. Det vi skal finne ut av, må vi konkretisere gjennom å formulere en problemstilling og mer konkrete forskningsspørsmål. Hvilken populasjon skal man forske på, og hvordan skal vi trekke et utvalg fra denne populasjonen? Altså, hvem skal vi forske på? Så må vi definere endepunkt og variabler, det vil si, hva skal vi faktisk måle for å svare på forskningsspørsmålet? Deretter bestemmer man hvordan prosjektet kan gjennomføres, det vil si bestemme forskningsdesign og hvilke metoder vi skal bruke. Vi må også gjøre etiske avveielser i alle deler av forskningsprosessen og sjekke ut om prosjektet må godkjennes av etisk komité eller meldes til personvernombudet. Når alt dette er klart, kan vi gjennomføre datainnsamlinger. Vi kan organisere, analysere og tolke data, og til slutt rapportere resultat og tolkninger i det format som er hensiktsmessig ut fra studiens formål. I denne første leksjonen, leksjon 1, så skal vi se nærmere på de fire første punktene i forskningsprosessen, nemlig hvordan du kan få idé og inspirasjon, formulere problemstilling og forskningsspørsmål, og bestemme populasjon og endepunkt.